Ja, raske brillene på. Her er det bare å kjøre på. Men hva var det lost denne døra her? Det skjønner jeg. Eller porten der. Ja. Ja, men da kommer ikke vi lenger da. Nei, faen, da får vi snu. Og du går den vegen, du? Ja. Du går under, du. God start. Det er ikke noe nytt der, da. Det var jævlig sittet fast der. Du skulle sagt det, det var den turen. Ja. Der sitter han. Åh, kjent. Rett på. Jeg har ikke vært langt unna. Det er flott. Se via nedover. Ja, men det var jo nedover sånn vi gikk. Det er langt. Bare at det var nedover til høyre her. Jeg får gå ut på sjøen. Ja, men jeg tror det er... Wow! Shit, det var høyt. Det var bratt ut for her da. Ja, men du, jeg tror det er sånn... Det er hullet nesten under her. Ja. Oi, oi, oi. Da ser vi høyanger fra denne kanten.